Livet og verdiskapingen langs kysten er helt avhengig av sikker tilgang på energi, bunkers og smørolje til små og store fartøy. For Bunker Oil, som også er hovedforhandler av mobilsmøremiddel i Norge, er det dette det handler om. Døgnet rundt i all slags vær er vi parat med bunkers og smørolje langs hele norskekysten. Ingen har større tilgjengelighet og flere leveringspunkt enn Bunker Oil. Vi har 9 hovedanlegg som blir forsynt med tankskip direkte fra raffineri. I tillegg leverer vi fra 25 leveringspunkt som blir forsynt direkte fra hovedanleggene med våre egne tankbåter, Kystbunker 1 og Kystbunker 2. Kvalitet, miljø og sikkerhet er viktige nøkkelfaktorer for Bunker Oil. Derfor er vi ISO 9001, ISO 14001 og miljøfyrtårnsertifisert. Vi nordmenn bor ikke alltid så sentralt til. Sannheten er at det finnes mennesker som skaper verdier og trivsel overalt. Og sikker tilgang til drivstoff må de ha. Med utgangspunkt i tankanleggene våre langs kysten har vi bygd et omfattende nett av stasjoner. Noen av disse ligger i byene, men de fleste ligger ute i distrikter, der folk ellers måtte reise langt for å fylle drivstoff. Vi leverer også til entreprenører, industrikunder og landbruk. Bunker Oil leverer også NOXCare 40 til større fartøy, som reduserer utslipp av skadelige gasser. Bensinstasjonene øker stadig i antall, og de fyller en viktig funksjon når det gjelder å få hjulene til å rulle. For å spare miljøet for plastemballasje, tilbyr vi spylervæske rett fra pumpe på våre stasjoner. Vår syntetiske biodiesel HVO er laget av bærekraftig biomasse og reduserer CO2-utslipp med opp til 80%. Vi bidrar til livet og verdiskapingen langs kysten og i distriktene.